What is that? Wow. Her skjedde det et eller annet, vet du. Her er et eller annet som har lekt. Jeg lurer på det her er. Det er nok fra en annen pakke, for dette her er en mikrofon. Det er den tredje mikrofonen jeg bestiller fra Wish, og ingen av de har virket, så... Denne sto da skulle være lavier, men det må jeg si jeg har mine meget sterke tvil om det er noe ekte over dette her. Skal vi se... Lydopptak. Du tar opp med ekstern, ja. Funka. Nå spørs å se hva slags kvalitet det er på lyden som kommer ut av mikrofonen. Ikke felle noe dom enda, men kanskje ikke sånn super kvalitet. Men det var litt spennende med det her da. Det er noe væske som har rent ut, altså. Det ser nesten ikke... Jeg skjønner ikke hvordan det har kommet fram, altså. Se på navnet. Det er nesten uleselig. Ok. Pakke nummer to. Bare kjenne til hvor ting er. Ny silikonform. Er meget uoffisiell Lego. Du også er Lego. Ja. Det kan jo være tygge som jeg gjør dette da. Tror dette er vann. Det er vann. Ja. Denne videoen er ikke sponset av. Søppel. Jeg tar minst mulig på det blå sølet der, for det kan jo være hva som helst. Og denne måtte jeg dra og hente på postkontoret, for den fikk ikke ned i postkassa. I've been waiting for this. Jeg håper den er bra. Skal vi se. For dette har jeg ønsket meg lenge. Kakepyntesmørrebord. Oi, det er ikke tomt nok. Høysen, det er noen kulelager som... illusjon som gjør at det ser ut som det. Ups. Som bortsett fra høres ut. Det er nok
på plastik mot plastik. Nei, det er faktisk kulelager. Hæ? Det er kulelager. Kulelager mot plastik. Kulene burde vært større, for det er friksjon her. Det var litt... litt møkkatt, men det er jo, møkk kan vaskes. Wicke. Jeg er fornøyd med det, foreløpig, for å se hvordan det fungerer når jeg faktisk skal pynte en kake. Så har du sign up on Sino, watch. Up. Ja, det var dagens wishhaul. Wicke. Så den mikrofonen, synes ikke det virka, altså den virker i motsetning til to andre fra Wish. Men det pika veldig, så det er jo spørsmålet om den helt kan brukes. For den skal jo brukes til mobilen. Så vi får se. Skulle ønske denne her var litt tyngre, men tyngre går den å legge på. Yes! Wah!